Hei, mitt navn Gry Bruland Våle, og jeg skal si noe om hva veiledning er. Det er mange måter å beskrive veiledning på. Det jeg legger til grunn i veiledning er deling, altså det å dele praksiserfaringer. Det er det å arbeide seg frem til en erkjennelse og en refleksjon over situasjoner fra praksis. Og det er dialoger om praksis som kanskje er det viktigste man gjør i veiledning. Dialoger om praksissituasjoner som deltakerne i en veiledningsgruppe for eksempel har vært i. Og det vi ønsker at skal komme ut av veiledning er kvalitetsutvikling og kompetanseutvikling. Sentralt er refleksjonenes praksisnærhet, det vil si at det er en nærhet mellom det vi snakker om, mellom praksis slik som den ble for den som har vært i en praksissituasjon, og slik som man reflekterer over den. Veiledning beskrives av mange som en læringsprosess, hvor en arbeider med kunnskaper og erfaringer, og reflekterer sammen over det. Man kan også legge vekt på handlingsalternativer, eller det å komme frem til gode handlingsvalg i en vanskelig situasjon, eller i en situasjon hvor man tenker at man vil komme frem til en litt bedre måte å forholde seg til for eksempel en pasient eller bruker på. Og veiledning kan også beskrives som dialoger som er basert på kunnskap og humanistiske verdier. Og når vi legger til grunn humanistiske verdier, så handler det om at vi vil styrke deltakernes muligheter til å ta ansvar for egne valg i praksis. Ved delingen som skjer i veiledning, så skjer det også at man kan få utvidet perspektivene sine eller sine måter å tenke på i en situasjon, sånn at en på en måte kommer frem til bedre alternativer. I veiledning så beskriver Annelise Teslo anerkjennelse som et felt, eller en anerkjennende felt. Og anerkjennelse er veldig viktig i veiledning, fordi anerkjennelse betyr at man prøver å se den andre, prøver å høre godt etter hva andre sier. Og i veiledning så er nettopp lytting og bekreftelse eller gyldiggjøring av andres opplevelser svært viktig. Det er viktig at en ikke blir negativt kritisert, men at en får gode utfordringer.